minst du meg? Minst du meg? Do you remember me? Yeah. Ja, du minst Ja, altså? Elvis. Nej. Elvis? Nej. Ja, så jeg synes ikke det. Nej, ja, det er ham, så siger Ja, men han er død for ingenting, det vet du. Hallo, hei. Vi har et problem her. Ingen minst noe ting. Alle sammen inne jo. Ja. Er du òg? Ja, vadå? Ja, hva sa du? Ja, Ja. Det är rätt. Ja, Minst du meg da? ja. Ja, se. Ja. Jeg har et program som heter Mindsund. Ja. Ja, folk som blir gravt i Mindsund, men selv ingenting. Og ingen vet hvem som ligger engang. Därför? Jeg vet hvem som ligger på Mindsund. Nej. Nei, ser du? Nej. Ja, forferdelig. Hva skal vi gjøre med det? Ja, Det skal altså Mindsund, sier jeg. De lager sånn minnesapparat. Ja, det sier jeg, det. Det sier alle sammen. Det finner noen. Det minst noe ting. Det minst jeg var her, i hvert fall. Nei, det vil ikke minnes, men det kan jeg. Jeg minns at du var her for ting siden. Kjenner du til det her? Det er en sånn der... Sett den? Hvad kan det være? Ja, man kan det. Det er du som har gjort den, kanskje. Ja. Den kjøper jeg. Det er på en gammel radio. Ja, det er en radio. Ja. Er du som har tatt radio nå, kanskje? Ja. Hva? Det er radioprogrammet til... Jeg minns inte. Ja, men faen, så dumt du. Men Ja. Sett innholdet dette. jeg skal have det om han minns der inde. Hei, sa du. Mot. Hey, så er der noget for sig. Ja, det var synd det. Hei. Vi har et problem med ingen minst noe ting. Minns du... Nei, det er det. Hvor er det kjemskene? Det er minst å ha her, fra i går. Det er minst, ja. Minst du det her? Nei. Altså, det var min mormor som hadde på seg. Her var din mormor. Ja, det var min mormor, ja. Ja, se den. Du minns den, eller? Ja, det var mormor. Nei, du kan jo minne det. Nej, det kan jeg ikke. Må jeg se. Skal vi se om du minns her, sånn. Ja, vi Du kan påstår du minns noe ting. Hva var det for noe? Ta noe rett per plagg da, så ikke sånn til. Det kan hjelpe deg, så du kan få minne hjemme. Ja. Du har ditt minne. Jeg må minne med. Den? Han skal være Ja, da. det minns jeg jo. Nei, det er ikke den. En gammel husker det. Ja, det var gammel, ja. Ikke sånn ny. Du minns det, da? Jeg har glemt det, ja. Ja, det har jeg glemt. Da må vi Det er fikse. minnet... Jeg tar noe annet da. Minnet... Jeg får ta hva som helst da. Ja, visst. Du minns at det ligger ingenting for samme faen. Du minns ingenting, sa han. Nei, det er en sånn. Det er jo fantastisk. Fantastisk. Ja. Nej, jeg mener, det er helt bra. Det er skremmende, skal jeg si. Han minns ingenting. Det var minnesprogram, ja. Du får ta et slips her, så minns du når du kommer hjem. Og du viser litt sånn. Ja, den minns ikke. Nei, det er ikke så gammel. Du skal ha en elegant trøye. Ja, jeg skal have en handy. Ja, men kom og ta et plagg, så får du en kjøpe det. Kom her, det er en lus her. Kom så passer det. Så minns du at jeg har gjort det. Ja, vi skal se om vi minns... Ikke meg, du har minnet plagget. Ja, Jeg hadde glemt ja, det. det var... Ja. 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 Du har den? Nej. Nei. Nej, jeg minns inte, om jeg har den. Nei, det var faen. Jeg åkte taxi på Nyhavn. Taxi? Du var på taxi med ham? Jeg tror du sprang, jeg ikke tror du var bokser. Sprang over de gatene. Men det var ikke jo, det var ikke inde i garen. Det er ikke det, altså. Nei, det er nok en annen. Det er minnet. Det er nok kameraten din, da. Ja. Så finner han til så du minst. Det her minst du vel? Ja, det Er det ikke gamle klær? Det var det du tenker på? var fint. Det er fint, ja. Reflekser på den. Så du minst ingenting du vel, altså? Nej. Det gikk så bare vi gjorde, da. Det var